Lena Krog ble tidlig i livet overbevist om at menn og kvinner var like mye verdt. Og var de like mye verdt, så måtte de også ha like mye å si. Gina Krog regnes som stemmerettens mor. Vi møter henne i 1901. Stortinget har nettopp vedtatt at noen kvinner skal få lov å stemme. Gina Krog, gratulerer med dagen. Nå har jo kvinner fått stemmerett. Kun noen få kvinner med en viss inntekt har fått stemmerett, og kun ved kommunevalg. Så du er enda ikke fornøyd? Nei, overhovedet ikke. Jeg er først fornøyd når alle har like rettigheter. Kvinner må med i samfunnsarbeidet, fordi samfunnet krever det. Samfunnet trenger kvinner, og kvinner trenger samfunnet. Dette var det ikke enighet om på Gina Krogs tid. Holdningene var ganske annerledes enn i dag. Bare hør på disse uttalelsene, som opprinnelig har blitt framført på Stortingets talerstol. Stemmerett bør være forbeholdt oss menn. Skal mødrene forlate hjemmet nå da, for å bedrive politikk? Kvinner som opptrer i offentligheten forbryter seg mot sin egen natur. Kvinneligheten blir jo rett og slett borte. Ja, tenk på de biologiske konsekvensene da. Kvinner vil jo bli et tredje kjønn hvis de skal slippes løs i politikken. Og barna? De ligger og skriker i vuggen. Men skrøten koker over. Det handler om makt. De som sitter ved makten er redde for å miste den. Og det er det saken dreier seg om, alltid vil dreie seg om. Gina Krog ble født i Flakstad i Lofoten, der faren var sogneprest. Men han døde før Gina ble født, så moren måtte ta med seg barna og flytte sørover til Karmøy, til mannens slekt. Min mor ble avhengig av min fars familie og levde på deres nåde. Og den gang var det jo, og er fremdeles, en skam for bedrestilte kvinner å ta seg arbeid. Men min mor var oppfinnsom og hadde økonomisk sans, så da jeg var 9 år, så flyttet vi til Kristiania, hvor hun leide ut rom i leiligheten. Og det var jo omtrent den eneste muligheten kvinner på den tiden hadde til å skaffe seg inntekt. Så når jeg fikk høre at kvinner ikke skulle ha greie på økonomi og var så svake, så forsto jeg at det ikke stemte. For jeg hadde jo sett at min mor var sterk, at hun hadde god greie på økonomi. Så jeg forsto tidlig at samfunnets syn på kvinner var fullt av løgner. Og så, når du var blitt 33, dro du til England. Hva var det du opplevde der? I England så var de opptatt av likeverd. Og den nye filosofien om at mennesket ikke skulle være drevet av plikt, men av søken etter lykke, glede, trygghet. Og i England kom jeg i kontakt med kvinnesaksforkjempere. Suffragetter kalte de seg. Og de var inspirert av filosofen John Stuart Mill, som mente at alle mennesker er like mye verdt. Og når alle mennesker er like mye verdt, så må jo kvinner og menn være like mye verdt. Altså, stemmerett for alle. Vel hjemme brukte Gina mer og mer av livet sitt til kampen for likestilling. Gjennom aktivt og kompromilløst foreningsarbeid fikk hun satt tyngde bak kravet om allmenn stemmerett. Og gjennom sitt blad Nylende var hun kvinnebevegelsens ledende ideolog. Ja, man må kunne sette dagsorden, bestemme selv hvilke saker som skal være i fokus. Nylende handlet mest om kvinnesak. Noen artikler oppfordret kvinner til å leve mer aktive liv. Og det er jo også en side av kvinnefrigjøringen. Vekk med korsettene, vekk fra broderiene og ut av stuene. Gina Krog ble med årene en nasjonal lederskikkelse. Hun var høvdingen i norsk kvinnekamp. Gina Krog, vi har funnet en rekke bilder hvor du er det tydelige midtpunktet i store forsamlinger av kvinner. Hvorfor er det blitt slik? Jeg har alltid vært opptatt av å være tydelig og klar. Klar på at menn og kvinner er like mye verdt, og derfor må ha stemmerett på like vilkår. De som flokker seg rundt meg er enige i det. Hva vil du si har vært din viktigste egenskap? Jeg er kompromilløs.
Jeg mener det kun en løsning på denne saken. Og det stemmer rett for alle.